Dere vil ikke tro hva som skal skje nå. Jeg skal gi vekk en overlock-maskin. Denne, Pfaffenmeier 1000, kan bli din. Det er ikke helt sånn, for jeg gir på ingen måte vekk denne. Den er min. Du kan vinne en helt flunka ny Pfaffenmeier 1000 ved å delta i min giveaway. Og på slutten av denne filmen så skal jeg forklare deg hvordan du deltar, og hvordan du kan delta med to lodd og ikke bare ett. Jeg har i tidlig sommer, kjørt en serie filmer hvor jeg har mer eller mindre gått gjennom hele brukerveiledningen til denne maskinen. Jeg har også en helt egen film, en unboxing eller utpakkingsfilm om denne maskinen. Så hvis du lurer på hva som er i esken hvis du vinner, så kan du se den unboxingsvideoen min. Alle disse filmene finner du samlet på YouTube som en spilleliste. Men jeg vil enda sterkere anbefale deg å gå til nettsiden min, www.ninasyrum.no. Og der finner du hele Overlock-skolen min som kapitler. Og hvert kapittel, altså hver film, har et tilhørende nedlastningsark, slik at du kan lage deg en arbeidsbok til maskinen din, sånn at du får testet alle funksjonene og gått gjennom det, sånn at du er trygg på maskinen din. Jeg er rett og slett ekstremt begeistret for denne lille snertende maskinen. Den er virkelig valuta for pengene, og det vil du se hvis du søker opp prisen. Da vil du lure på om dette egentlig er en dyr billig maskin, eller om det er en billig dyr maskin. Og da er det siste kategori, etter min mening. Den har jo flere fordeler, jeg vil vise noen. Kanskje den som jeg synes er den aller mest fantastiske, sånn i utgangspunktet. Sånn. Det er jo det at du kommer til hele maskinen. Så det å tre denne, det er, jeg har ikke vært borti lettere maskin å tre jeg når det ikke er lufttreing. Dette er helt topp. Den syr jo med 1300 sting i minuttet. Den har massevis av forskjellige sømmer og sømvalg. Du kan sy med både 1 og 2 nåler. Du kan sy med 2, 3 og 4 tråder. Du kan sy overlocksømmer, rullekanter, rullefaller. Og til denne maskinen så får du også masse ekstra føtter hvis du skulle ha lyst til å utforske litt mer enn bare det å sy sammen stoff og kastes over. For spørsmålet er, hva gjør en overlock? Jo, en overlock, den både syr sammen, klipper stoffet og kaster over. Og den helt store fordelen er at sømmen blir elastisk. Hva betyr det? Det betyr at hvis du syr i jersey, eller et stretchstoff, så føyer sømmen seg med stoffet. Men greit, dette er altså en juvel. En liten fin blå juvel fra Pfaff, som heter Pfaffenmeier 1000, som jeg faktisk absolutt på det varmeste kan anbefale. Og det skal jeg bare si at så lenge jeg har vært Pfaff-ambassadør, eller egentlig har holdt på med søm, så har jeg aldri gått ut med en så varm anbefaling. Hadde jeg vært nybegynner i dag og skulle kjøpt min søster første overlock, så hadde jeg ikke vært i tvil om at det var den jeg hadde gått for. Da hadde jeg fått en kanonbra maskin, pluss at jeg hadde hatt en god del penger igjen i forhold til andre maskiner. Du lurer sikkert på hva du må gjøre for å delta. Hvis du er på YouTube, da må du følge kanalen min, og så må du legge igjen en kommentar i kommentarfeltet til denne filmen. Hvis du har lyst på et ekstra lodd, da må du til Instagram. Da må du følge både meg og Pfaff. Og der også må du legge igjen en kommentar, sånn at jeg vet at du deltar. Denne konkurransen går fra og med i dag, søndag 7. juli, til og med fredag 19. juli. Nesten 2 uker. Så hvis du vil vinne, så kan du få 1 lodd ved å abonnere og legge igjen kommentar på YouTube. Du kan få enda et lodd hvis du følger Nina Syrum og Pfaff Norge
og legger igjen en kommentar under det riktige innlegget på Instagram. Det ser du jo lett, for det er det med giveaway av denne. Det er selvfølgelig bare ett innlegg, så det. Symaskin eller ikke, jeg håper du vil fortsette å følge med meg her på Nina Syrom uansett. Hver søndag så kommer jeg med nye filmer som skal inspirere deg innen søm. Jeg blir veldig glad hvis du gir meg en tommel opp uansett. Det betyr så lite for deg og så mye for meg. Og vi ses igjen neste søndag til ny film. Ha det bra!